jobber i LLH med, som internasjonal rådgiver. Og vi jobber med søsterorganisasjoner over hele verden, og jeg jobber spesielt i forhold til Øst-Afrika. Og der skjer det akkurat nå noen interessante ting som, som absolutt har med det vi snakker om i dag. Og Astrid ba meg fortelle om en helt konkret ting som har skjedd, men jeg har lyst til å fortelle om et par til, fordi at jeg fikk så mange ideer når jeg hørte på dette her nå. Og det ene er, altså i de fleste i landene i Øst-Afrika, de tidligere britiske koloniene, så er homoseksualitet forbudt. Og der brukes denne loven med forbud mot sex mellom menn, mot at du får dele ut kondomer i fengsel, i land hvor altså, HIV-epidemien er mye, mye mer generalisert enn han er her. Han er generalisert. Og det, da tenker jeg på parallellen til det vi akkurat så her om diskusjonen om sprøyte, rene sprøyter i fengselen. For vi har så lett ofte for å, og også den som, fra Botswana som du trakk frem med, hvor du trodde at Norge hadde andre, andre typer lover. Vi har så lett for å se det der med kriminalisering og dårlige menneskerettighetsforhold som et problem som ligger for eksempel i Afrika, men det gjelder jo i aller høyeste grad her også. Det helt konkrete jeg vil fortelle om, det er noe som nylig har skjedd i Uganda. Der er der der jobber seksarbeiderbevegelse og bevegelse som jobber for homoseksuelles rettigheter veldig tett sammen. Og, en, og de jobber sammen med feministerne, så landskapet ser ganske annerledes ut enn det gjør her. For et par uker siden så skulle en organisasjon som heter Akina Mama Wa Africa i Uganda, som er en feministorganisasjon, arrangere en konferanse med fokus på rettigheter for seksarbeidere på et hotell i Kampala. Og det ble da stoppet av ministeren for etikk og integritet i Uganda. Og det er ikke første gangen denne ministeren gjør noe sånt. Altså han forbød hotellet å leie ut til disse, for denne konferansen skulle ikke avholdes. Altså med bakgrunn i loven i Uganda, hvor prostitusjon er forbudt, så tar han fra seksarbeidere og de som jobber for deres rettigheter, ytringsfrihet, forsamlingsfrihet, altså en hel rekke andre menneskerettigheter. Og det ser vi på veldig mange av disse kriminaliseringslovene, hvordan det ikke bare tar fra den ene tingen de kriminaliserer, men hvilken virkning de har på rettigheter generelt. Og som en kommentar til det som du fra, som snakker om menneskerettighetsperspektivet, så tenker jeg at i tillegg til å snakke, hvis vi ser på vårt egen lov da, mot sekskjøp, så i tillegg til å snakke om personvern, så tenker jeg vi kan trekke fram det som vi har vist seg å være det sterkeste argumentet når vi diskuterer dette internasjonalt, og det er ikke-diskrimineringsprinsippet. Altså at loven fører til diskriminering, og altså det mest grunnleggende prinsippet i menneskerettighetene er nettopp ikke-diskrimineringsprinsippet. Så i Uganda da, heldigvis, så er, har Akina Mama Wa Africa og seksarbeiderorganisasjonene og homoorganisasjonene, de har gode støttspillere nå. De har en koalisjon for menneskerettigheter som har gått ut med et sånt opprop mot stengingen av den seksarbeiderkonferansen. I likhet med at de har gått ut mot opprop mot en, et hardere nivå av straffeforfølgelse mot homoseksuelle. Hvis noen er interessert i mer informasjon om dette her, så jobber jeg da tett med disse organisasjonene, så de kan henvende seg til meg. Takk.